Hallo, og velkommen til dagens stream. Jeg tror det er det jeg har brukt å si. Håper dere har det fint, hvis det er noen her. Hvis ikke, så håper jeg dere har det helt fryktelig, hvis dere ikke er her. Hallo, Juel. Koselig at du er her. Da er det i alle fall en person som ser på. Det er jo fint. Dette føles nesten litt uvant, for... Jeg tror sist jeg streamet var om det kunne være mars eller april eller noe sånt. Jeg tror det var rett etter når vi hadde lansert Lagoon-serveren. Så jeg vet ikke. Det er en stund siden. Det er noe jeg skal si hei. Armene mine funker ikke. Hvor lenge skal jeg streame? Jeg vet ikke. Et par timer, kanskje? Noe sånt. Vi skal spise pasta når jeg er ferdig å streame, og jeg er allerede litt sulten, så jeg tror ikke den blir sånn super lang. Dessuten har jeg ærlig talt ikke lov til å game så mye. Så, ja. Jeg føler meg som en toåring igjen. Toåring, en seksåring som ikke har lov til å liksom spille så mye som måløste og sånn der, men det er på grunn av armene mine, teite armer. Skal vi se, jeg skal se om jeg finner invite til Discorden min, om jeg får til å faktisk kopiere den. Til Discord min. Hallo, Tedro. Velkommen skal du være. Det er lenge siden sist. Dette føles veldig, veldig uvant, rett og slett. Jeg slet lenge med å finne stikkontakten til dere lysene jeg har. Fordi at jeg har jo ikke streamet på evigheten, og så har jeg kattesikret kontoret mitt til en viss grad. Og jeg var helt sikker på at den lå på bordet her, men så selvfølgelig så lå den jo i bokhylla, for det er der den ender, eller noe sånt. Så jeg letet i evigheten etter den. Jeg letet også veldig lenge etter ledningen for å koble opp webkameraet mitt. Det var fantastisk fint. Og jeg prøvde flere ledninger som jeg trodde var den. Alle kom opp sånn her, nei, det var... Jeg vet ikke. Audio og ditt og datt. Uff, hei Mathias. Velkommen skal du ha. Og Tristan, velkommen. Hei, hei Uru på deg, Uru. Håper du har det fint, Uru. Nå sprut regner det hos bestemor. Åh, så koselig da. Det har regnet her i dag også. Men nå er det faktisk oppholds. Noe som er litt kjedelig, for vi har jo to katter som vi har fått nå i sommer. Og vi tenkte å ta dem med ut på terrassen i dag, så de fikk oppleve regn for første gang. Men når vi kom hjem igjen og skulle ha kattene ut, så regnet det ikke. Men de fikk oppleve hvordan det var i alle fall å gå på en bløt terrasse. Jeg vet ikke helt om de var så veldig, veldig fan av det. Men den også. Uff. Dere har jul dukket opp på Discorden min. Jeg skal gi deg en nebbdyr-rolle. Velkommen, du er nå et nebbdyr. Hallo, Salomonsen. Velkommen skal du være. Håper det går fint med deg. Så ja, jeg tror sist jeg streamet var i mars eller april. Noe sånt. Jeg vet, jeg streamet... Noen gang etter at Lagoon lansert. Om jeg hadde 3 eller 4 streamer ifra serveren. Noe sånt. Det går bra med deg, Tristan. Det er bra. Det er supert. Medur, megur, gårur, detur, bra ur. Kjempebra. jeg tenkte jeg skulle spille... Hva i alle dager var det heter? Helheim Hassel. Jeg har ikke peiling hva det går ut på.
Men jeg har fått det til militanten i gave, så det er veldig snilt. Sånn som jeg skjønte, så var det norsk produsert. Så det er jo litt stilig. Og før vi begynner å spille, så må jeg forklare litt, for denne streamen blir litt rar, kan man vel si. Tingen er at jeg har fått noe som heter tennisalbua. Det er rett og slett at jeg har 70 for mye på datamaskinen, og skrevet og styr og stell. Og da er det rett og slett noe sena inni albuen, som har vært overbelastet, mer eller mindre. Så jeg har noen sånne strekkeøvelser jeg må gjøre. Jeg prøver å trene opp muskulatur i biceps, skuldre og rygg og sånn der. Det er veldig kjedelig, fordi jeg kan nesten ikke bruke mus og tastatur. Og her er jo det som påvirker liksom streamen da. Jeg kan ikke spille så mye. Så det jeg tenker å gjøre er at jeg setter på en timer på 20 minutter. Så spiller vi i 20 minutter. Og så kan vi sette og snakke litt skit. Mest sannsynlig om kattepuser. Bare så dere advart. Og så kanskje jeg kan spille igjen litt senere. Fordi det går bra, og visse ting kan jeg gjøre greit. Altså, jeg får til å løfte, og jeg får til å jobbe på butikken, og sånne der type ting. Men jeg kjenner det med en gang jeg setter meg og holder på med mus og tastatur, så går det ikke. Så det er veldig tydelig at det er de bevegelsene som har gjort at jeg har vært sånn. Du bytter navn til YouTube-albu eller gaming-albu. Tingen er at jeg vet ikke, det er misledende at det heter tennis-albua, men til meg så er det skriving, egentlig, som har følget opp. Jeg spilte litt, det gjorde jeg, men det var mest skriving det gikk i. Og pussing av trapp, det kan jo ha noe med saken å gjøre. Håper det blir bra igjen snart. Jeg vet ikke, for jeg har snakket med folk som hadde det i et helt år, og jeg har snakket med folk som har hatt det i flere år. Jeg har snakket med folk som aldri ble kvitte. Så, ja, jeg er litt spent og litt frustrert, for stort sett alt jeg gjør i fritiden min går enten på data, eller som liksom er finmotoriske ting når det kommer med hendene, liksom. Jeg hekler litt, jeg tegner litt, jeg skriver, det gjør jeg jo på dataen da, selvfølgelig. Gaminga, jeg kan ikke game så veldig mye. Og alt, egentlig, sånn der. Så jeg har begynt å høre på lydbøker, og lese en god del, og gå litt tur, og prøve å gjøre sånne ting i stedet da. Jeg jobber, jeg lurer på hva jeg jobber som. Jeg jobber på matbutikk. Gjør jeg. Jeg er bare vikar der, men jeg vet ikke, jeg driver og søker etter noe fast, så vi får se. Jeg er jo ferdig utdannet bibliotekar nå da, så jeg håper jo at jeg ender opp der etter hvert, men jeg må nok ha et førerkort før den tid. Så bare for en jobb egentlig, så er jeg fornøyd. Men ja, da er alle sammen forstått med at det her blir en rar stream, hvor vi gamer litt, og så snakker skit litt, og så, ja. Jeg vet ikke hvorfor jeg egentlig orker å sminke meg før streamen og sånn der. Fordi at webkameraet mitt er så dårlig at det egentlig ikke synes så veldig godt. jeg prøvde liksom å ta bildet til sminken min, og så sammenlignet jeg med det som var på streamen. Så det er, ja, trist. Har du fortsatt julepynt i huset? Vel ja, jeg har ikke kastet ut julepynten. Den er i kjelleren. Eller sikter du til lysene her bak meg? For dem er sånn her. Det var egentlig julepynt. Men de var så fine og fargerike at jeg bare bestemte meg for å ha dem oppe. Så ja. jeg kan prøve å liksom vise bildet av meg selv. Kanskje det blir liksom bedre. Se, der er meg.
med sminke og greier. Og her bare, dere ser nå at det noe der, men ja. Tenk på lysene, ja. Ja. Det er opprinnelig julelys, men man kan ha lys året rundt. Joel er bonde, så jeg elsker Farming Simulator 19. Ja, jeg har en Farming Simulator, jeg tror det er sånn her 16 eller noe sånn. Men jeg går alltid kunk når jeg har prøvd å spille, så jeg har gitt det litt opp. Det er litt trist. Hvilken traktor liker du best? Det spørsmålet var ikke til meg, så jeg svarer ikke på det. Kanskje jeg skal... Skal vi se, lyd er på. Hvorfor er jeg her oppe? Jeg vet ikke om jeg liker det. Vet ikke, vi prøver å flytte meg her nede. Hvis jeg er i veien for noe i selve spillet, så får vi fikse det etter hvert. Desktop audio er på. Sånn, da får vi se om dere ser noe, eller om dere bare ser en blå skjerm. John Deere, har du hatt en fin uke? Ja, jeg har hatt en veldig fin uke. Hei, Sanus Joyful, forresten. Håper lyden ikke er for høy. Create a new save. A fresh, wimpy soul on its way to Helheim. Name? Okay, subtitles. Hvordan skrur vi den ned? Må vi velge? Ah, ok, greit. Musikken minner meg litt om Don't Starve, da. Skal vi ha dialogen der? Jeg vet ikke. Vi tror det. Keyboard layout. QWERTY. Er det det som er en sånn her vanlig... Jeg tror det er vanlig tastatur, er det ikke? Sample. Åja, det er størrelsen på... Vet ikke, ser vi veldig dårlig? Hvordan traktor jeg prefererer? Det var et vanskelig spørsmål, må jeg si. Jeg liker veldig godt sånne gamle små traktorer. Hallo, Bunny Noodles. Velkommen skal du være. Håper du har det fint. Hold the jump button to jump higher. Ok, takk. Hvorfor er det bare to armer der som henger ihop? Litt bekymret. Skal vi høste gulrøtter? Look at me hiking, I'm looking for something to kill. Never a moment of peace for a viking, which I am, and that's Odin's will. And giants are so dumb, I almost can't believe they're real. So ugly and disgusting, what's with that, what is the deal? Så vakkert. Jeg tror det er en kjempe der. Oh, det var flere kjemper. Hvordan er lyden, forresten? Er det greit? Å, hei, Sigurd. Er det en Rubik's kube? What is it this time? Bjorn! Hey, Bjorn! What are you doing, dog? Put that thing down! We're going to battle! Hi, Helga. Who are we battling? Giants, dog! Gosh darn! Giants! 10 meters tall! Some of them are even hurling boulders at us! Boulders! Everybody is super excited! The giants are throwing boulders now. Don't worry, dog! They still have axes and spears and
Just go on ahead, Helga. I'll catch up. Okie dokers, dog. But don't be mad if I'm already dead by the time you get there. Oh. Right in the eye! Yay! I hope I die too! Good luck dying, guys! Oh, gosh darn it. I hate battles. Og det. How am I supposed to get out of this one? Press E to read quest. E. Det var litt ulogisk, men ok. Find a place to hide. Ok, another stupid battle is brewing, and as always, I'm going to skip it. Jeg kom på at jeg har ikke puttet på timer til mine kjære armer. Uff. Ok. Vi setter den på 20 minutter. Og så legger jeg den så langt bort jeg kan ifra mikrofonen. Men vi blir sikkert å tisse på oss når den går ut lær. Ok. I'll hide until it's over. They won't even notice I was missing. Find a place in the house to hide. Ok, greit. Men look at C. I made this triple hoe while everybody else was out battling. Triple the fun, triple the effort. Okay. I was working on this runix cube before everyone started battling again. And the runix cube. Okay. Well, it's quicker than heaven. Enter F. My dumb little sword. Barely used. Lufta. Hi, hon. Mom! Are you ready for the battle? You do want to get brutally murdered in battle and go to Valhalla, right? Who doesn't? Good, because remember, all awesome Vikings go to Valhalla, but if you're sick old or lame, you're doomed to eternity in Helheim. Yes, I know. Okay, hon. I'm gonna go see if a nice giant wants to slit my throat! See you at the battle! To Valhalla! I can't stay here. She might come back. Oh, okay, great. I'm gonna exit in here, man. Ooh. Guess I'll hide out in the woods until this ridiculous battle blows over. Oh! Again. Whee! Yeah, the battle's over there, brother. Oh, it is? Okay. Good to know. See you in Valhalla, Bjorn. We will battle together forever, brother. You know it, Astrid. Ugh. No thanks. To Valhalla! Hello, blue dudes. Oh, holy gosh darn. Inga just got smashed. Lucky son of a lemur is on his way to Valhalla now. Lemur? Giants! Why can't you kill me for once? Oh. Maybe I can chill out in this tree. Den elg der. Spille manual Samuel. Jeg vet ikke om det er dem som har laget den. What are you doing up here, Moose? You're a moose. You're not supposed to climb trees. What is anyone supposed to do? Where is anyone supposed to go? Where does anyone belong? Yeah, I'm getting out of this tree. The wise moose. I fikk en quest. The trees has weird talking mooses in them. Okay. Det var kanskje bare oppdatering. Ok, la oss springe herifra. Kan vi? Oh! Ok, vi kan klatre sånn.
Eller det här såg ut som en fin plats, va? They didn't even finish their boar. Whoa. Oh shit. Ah, ja, okej, okay, greit. Det var en fyr der. Var det noe der nede? Oh. Hei. Oh, hey, Bjørn. You want to buy a torch? They're really good for agitating giants. Makes getting killed by them so much easier. Jeg vet ikke om jeg har noen coins. Jeg har null coins. No thanks, Ake. Think I'm good. Fine. But don't come crying to me when you survive another battle. Okay. Ha det bra. Her var ennå tre. No way. Blueberries. Jeg har ikke sett sånne blåbærbusker til her, men ok. My hiding spot is just over this super sketchy bridge. Oh. Hey, Fogger. Litt bekymret. Easy. Easy. Oh no. Oh, en stor fjør, da. No, don't. Det var for sent. Jeg tror vi kanskje dør. Stakkars bjørn. Gange to. Oh man, did I die? Yup. Oh well, I reached the ripe old age of 14. That's like 50 in Viking years. Oh, gross. The impact tore off most of my limbs. Wonder if I can reattach them before I pass on. Two arms and two legs. They should be around here somewhere. Well, I'm kind of disappointed I can't fly as a ghost. Don't think I can go through walls either. Vet ikke om jeg kan ta en og en. Being a ghost sucks. Oh man, this feels so weird. Ok, vi må dit opp. Oh, her det en arm. Kan jeg bare droppe den ned der? Ok. What are you doing up here, leg? Den skiller vel bare. Ah, søren. Ok, sånn. Og så dropp. Klarer å komme opp hit. Ikke sånn ut. Greit. Tror ikke det er noe plass lenger borte her. Hvorfor er jeg redd for å ramme ned, egentlig? Jeg er jo allerede død. Men jeg er sikker at vikinger gjør dette når de dør. Helt sikkert. Just one more. Se her, ja. Name. I am Erica Thundermuscles. Jeg skal... There. My body is nice and whole. For whoever's gonna find this mess. Hurra! yeah, don't care. Just come in. Just don't break anything. Jeez. Alright, next! But then, Eggle zombie. Battle Bay? Cause of death. I bravely fell in battle. A giant smashed me with a rock. By that you mean bravely fell and broke your neck just before getting smashed by a rock? That doesn't count as falling in battle, you wimp! But I... Shut up! You're zapped to Helheim effective immediately! Zap! Crybaby. Next! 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 Ja, hallo! Hello! Oh, ja, unnskyld. Jeg må trykke på C. Name! Bjørn Hammerparty.
Was your soul teleported here? I don't think so. I just died over there. All right. Cause of death? I cowardly fell to my death. Nah, this doesn't seem right. You don't look sick, old, or lame to me. What? I just told you I accidentally fell to my death. That's super lame. Shut up! It says here that you're a brave hero. Now get out of here before he sees me talking to you! Who is he? What the hell is happening? Hello, friends and foes! It's me, your All-Father! And welcome to another episode of... Why Was Mudgen Talking With My Soul? I didn't know he was your soul, All-Father. He approached me! Is that so? Hee-hee, ha-ha. Pinky promise? Totally, All-Father. I would pinky promise all over the place. If I had pinkies. I'm sorry, I forgot what I was doing. Was I about to kill you? No. Very well. Noble warrior! You! Oh, you! You just slew an entire bear. With your bare hands! Ahem! Good one, All-Father! Top-notch comedy! And you! Child! You are eligible to duke it out with me and my bros in Valhalla every single day for eternity! But I... Because I'm the All-Father, and I approve of this message. Don't mess with my souls. Or do! And die! Okej. Kämpebra vits. Stackars Björn då. Det må sägas. Han bara försvann. Quest complete. Så bra. Last Tuesday. Okay. Ugh. God, where the gosh darn is it? Ouch! Ah! Stay away from me, you stupid bush! I'll kill ya! Whoa! Yeah. Ugh. Man, how is this place so gosh darn cold? It ain't even winter yet! That's been stronger. Where is that stupid gate? Oh, there it is. Hello? Is anybody there? I was sent to pick something up for my boss today. Hey, I think your gate's frozen shut. Hello? Open up, gosh darn it. It's freezing out here. What? What does that mean? I can't read Norse code. Listen, if I don't bring back that package today, my boss is gonna get real whiny and... I just told you, I can't read that, you stupid gate! Stop messing with me! I'll rip you apart! stupid electric Norse gibberish showing pile of trash! I'll kill you! Oh, look. A dead Viking. You people are ruining my life! Wait a second. Stupid Norse gibberish showing gate. Stupid Norse gibberish reading Viking. I ain't saying I got an idea, but I do. Let's see. No, no, no. Ah. How does he do it? Huh. Wake up, you ancient loser! Are you? Holy gosh darn it, it worked! Are you okay? Can you see me?
Wait, of course you can. Duh! Hey, man. Name's Pesto. I just need you to... What is happening? Did you just get me out of Valhalla? Are you a skeleton? Listen, man. I don't want to go into all the ins and outs of the situation. I'm just trying to go to Viking Hell. And this stupid gate ain't letting me. Just tell me what it says and I'll send you a gift basket or something. Viking Hell? You mean you're trying to go to Helheim? Heilheim? Jeez, I can barely pronounce it. Okay, step one. They've changed it. It says they changed it? What the home does that mean? No, they changed the gate. It just says, seriously, dude, just push the skeleton button? Skeleton button? You're pushing my skeleton buttons, you stupid gate! I'll show you! I'll see if I can find a skeleton button. I mean, anything is better than being in Valhalla. All right, just hurry up. I'm not really supposed to resurrect people. Det var tydeligvis kjedelig I Valhall, da. Hey, Pesto! Did anything happen to the gate? Nope! Let's smash it open with a rock! Ah, gosh darn it! Hold on! I think something opened over here. That button opened a hatch to this unnecessarily narrow hole. Well, I ain't going in there. I don't handle narrow spaces very well. I don't think I can fit in there, Pesto. Then what are you good for, you little? Ah! Wow. Wow! What the? Ugh. That's messed up. What the hell did you do to me, Pesto? How am I still alive? I might have messed up the resurrection spell. But it can check. It ain't a big deal. Once I send you back to, what did you call it? Walhaller? You'll be fine. Great. So I'm just ahead then? Hey, at least now you can fit in that hole, right? I guess. There's like an orange door in here. Can you see if you can find an orange button out there? I ain't a physical being, dummy. Can't push it even if I find it. Fine. I'm coming back. Wait, here's a crazy idea. Can you still, move your weird headless body? Q eller E? Wow! You can! That's... so disgusting. Looks like that button you were whining about is up there. Man, I don't think I can jump that high. Heck, give it a try. Bet you can jump higher when your body... home, yeah! You did it! Wait, you can see with your body? I don't know. No. I guess I can sense my surroundings or something. Oh, man! I gosh darn gave you superpowers! You were all like, boo-hoo, Pesto, why did you turn me into an abomination? And I was all, here, oh, I have superpowers! You're welcome! Jeg bare et hode. I wonder if I can reattach my head. Det trenger vi ikke å bry oss om. Åh, oh, gud. Jeg må kanskje bry meg om det. Jeg kan plukke den opp. Aha! Jeg kan også unite. Men det ikke noe artig. Kom her, hodet. Dropp R. Oi, la oss se hva som videre her. Bare for at jeg nysgjerrig. Ok. Kroppen tar opp dit. Hey, what are you doing in there? Hurry up already! I'm freezing my pelvic bone off! Det utaknemmelig han, ja. Oh shit, ok. Jeg tenkte han skulle hjelpe meg eller noe. Can we unite? Not enough space, ok, takk. Nå da. I guess she did give me superpowers. Men hvordan det jeg... Jeg presser opp. Ok. Greit. Nå så han plutselig veldig merkelig ut med hodet. Plopp.
skeleton. Hey, Pesto! There's a skeleton in here. Says and just orc? Because I'm a skeleton, I'm supposed to care? Check your privilege, bro. Oh, wow. Jeg vil også se hvordan var det her nede. Det var for trangt, var ikke? Nei. Jeg tror han kan gå der. Å ja da. Uten hodet så kan han det. Kan ikke plukke opp like da. Det litt trist. La oss ta med hodet. Vi trenger det sikkert. Dere snakker om traktorer, ser jeg. Hey! Remember how you can jump higher without your head? I feel like that's really important somehow. Jeg vil tippe det. Hey, you better not be running off somewhere, because that could cause me a ton of problems. Oh. Ok, jeg må gjøre ferdig denne pøsseltingen. Og så bytter jeg nok til snakking. Å, hodet kan ikke hoppe opp dit en gang. Uff da. Men det er jo litt trist. Gud. Her. Det var ikke noe her oppe å gjøre det, egentlig. Wow. Jeg tror det går bra. Får vi til å hoppe liksom opp her? Ja. Men her var det ikke noe heller, men der er det nå. Hva er det her? Hvordan var det? Åh, jeg er for å let go, greit. Men der var det ikke noe spennende som vi får til å gjøre noe med. That's it. I'm gonna freeze to death out here. Syn. I'll be known as Pesto, the first immortal who froze to death. Ok, vi må ned og hente hodet. Hva har vi gjort av det, da? Ah, jeg forstår. La oss plukke den opp. Så må vi sette fra oss hodet her. Og så går vi over hit. Kan vi unite her nå? Aha! Jeg skal litt høyere opp, vel ja. Oh! Ok, det gikk bra. Skal jeg overleve? Hopp! Oi! Wee! Yes! Finally! Ah, look! The skeleton button was on top of this hill all along! Wish we, knew that, huh? Hvordan kom han til det? Before I freeze to death. I can't handle this place no more. Well, thanks. I never caught your name. Bjørn Hammer Party. Bjørn? Huh. Weird name. Anyway, thanks for the help, little man. Better kill you now before Wallhauler starts looking for you. Wait. What? Just let me see it. I've always wanted to see Helheim. I think I've earned it after all that spelunking. All right, one quick look. But you can forget about that gift basket. Okay. Milky to Bat Dung. Milky to Bat Dung. Come in, Bat Dung. Bat Dung here.
What's up, Milky? I got eyes on one of them. She's way up north, together with some kid. And they're walking through, like, well, a huge gate. I'll need to get closer to get a shot. Roger. Red Eye and me are following one into a shady street. We brought two Uzis in case things go sideways. Hold on. There's something else over there. What the hell is that? You're wearing the goggles. You'll see crazy nonsense everywhere. Just focus on the target. Oh, holy crap, we're lost! Just killing people! We gotta go. Back down out. This better be gosh darn worth it. Jeg skjønte plutselig hvorfor det var to armer her. Så det jo greit. Jeg hørte en plingelyd. VSBTD. Følg meg. Tusen takk. Hvis... Jeg vet ikke hvordan i alle dager jeg skal si navnet ditt. VSBTD. Anyway, that's when the rats started biting everyone. And things got really out of hand. Oh, looks like we made it. See if you can see the Viking Hell lady in charge. What's her name, Helen? It's Hell. Wait, what the home is going on here? What's Goblin Coblin doing in Viking Hell? Hey, ask that guy what's happening here. Vegard. Okay, hey Vegard. Velkommen. Vel, jeg må ta en pause. Ja, den er saved. Skal vi ha den her musikken i bakgrunnen? Tror dere kanskje blir gale? Hallo, Inwood. Velkommen skal du være. Har du spilt GTA 5? Ja. Jeg har faktisk begynt å spille det i det siste. Så det... Vel, ikke det siste, men det, for to måneder siden så begynte jeg å spille det. Jeg spilte inn en... video i lag med er det Spillkveld de heter? Kanalen deres? La oss se. Jeg må se. Spill. Spillkveld, ja. Spilt inn en episode i lag med han Jutta der da. Og etter det så begynte jeg på liksom singleplayeren, men så kom jeg liksom ikke så veldig langt i gang før jeg plutselig ikke kunne game så mye. Så det... Tror det var spill i kveld. Ja, det har de. De har lagt opp kjempemasse podcaster siden da. Det er... For en måned siden kom den ut. Så ja, det var ganske artig. Jeg likte også veldig godt singleplayeren. Er det lov å spørre om å bli moderator? Det er veldig lov å spørre om å bli moderator. Men jeg legger bare til folk som moderatorer som jeg kjenner godt. Enten fra virkelig liv, eller fra liksom, gamingmiljøet. Men da har jeg liksom, kjent dem en stund og helst møtt dem i det virkelige liv. Og sånn der. Men det er lov å spørre. Det er det. Nei, det er ikke galere enn det du er nå, Hildur. Jeg er ikke så gal. Eller jo, jeg føler meg gal. Jeg har jo en sånn tendens når jeg har håret mitt sånn her, at jeg har lyst til å dra i det. Jeg vet ikke om det er flere som har det problemet. Sikkert mange av dere her. Og vet ikke, jeg tror vi bare har gutta her. Men sånn er det med gaming og sånn. Så ja, det er en del som har skjedd siden siste streamet. Vi har fått oss kattepusa. Her kommer Pippi Hildur. Ja, vi har fått oss kattepusa. To søsken. En heter Fry, andre heter Lila. Det er en gutt og en jente. De er nå... Jeg tror de begynner... Er det 5 måneder? Eller begynner de å nærme seg 6 måneder? Jeg vet ikke. Hun skal steriliseres... I midten av september. Da er hun vel rundt 6 måneder, vil jeg tro. Han er allerede kastrert, så det er jo bra.
Frey. Lilla Frey eller Lilla Fried. Ska vi se om jag får det att skriva rätt. Sånn skrives det. Fry och Lilla. Det är från Futurama. Om dere ikke har skjønt det. Fordi jeg og gubben drev å snakke om navn på katten og sånn der. Og vi hadde store problemer med å finne navn som både jeg og han likt. Han hadde veldig lyst til å kalle dem for Mao og Hitler. Ja. Og Mao, for så vidt, kunne ha vært greit. Fordi at ikke sant? Det høres litt ut som mjau. Mau? Mau? Men Hitler, altså Kitty Hitler. Nei. Nei. Så da var det liksom det. Og så sa jeg at, ja ok, den gutten kan hete Mau hvis jeg får bestemme navnet på jenta. Men så, de navnene jeg syntes var veldig fin. Syntes han var utrolig kjedelig. Så jeg hadde veldig lyst til å kalle ei for Sara Josefin. Jeg synes det er kjempefint. Men nei, det var for kjedelig. Så ja. Hei, Whiptail Worm! ja, hvis det har vært Hitler og Mao, så har det jo vært navngitt etter historiske personer. Men jeg kunne aldri i verden tenkt meg å stått på trappa og rope Mao! Hitler! Det har ikke gått. Hallo, Martin, forresten. Jeg så det ikke for nå. Så til slutt så fant vi ut at, ok, men er det noe vi begge to liker? Så begynte vi å snakke litt om Helsing, for eksempel. Det likte vi begge to. Og litt forskjellig sånn. Men det var ikke noe veldig artige navn der. Så kom vi plutselig på at Futurama var den første serien vi hadde sett i lag. Som vi begge to også likt. Så da var det liksom, ok, er det noen karakterer der da? Det var liksom, ja, vi sier Zoidberg er artig, men vi kan ikke kalle ene katten for Zoidberg, liksom. Bender syntes ikke gubben min var noe veldig artig. Så til slutt så ble det Lila og Fry da. Og det er noe greit, det er noe de to hovedpersonene i serien, så ja. Mao fungerer vel, men Hitler ville jo unngått. Ja, det var akkurat det jeg også snakket om. Så jeg kunne gitt han Mao hvis jeg hadde fått bestemt det andre navnet. Men ja, hvem er den andre du kjøpt kattene med? Gubben min. Så ja, jeg hadde til og med et sånt kattefriori til han. Fordi at jeg skjedde meg, egentlig. Så, ja. Faktisk, Twitch har kommet med noe nytt, for nå tok Sadness Joyful og svaret Tristan. Og da kom det opp svarer til bla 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 bla. I alle fall opp til meg. Jeg tipper det kommer opp til dere. Så det er jo smart. Det liker jeg. Så, ja. Ja, kattefriri. Det var også den siste videoen jeg la ut. Som jeg vanligvis ville ha brukt kanskje en time på å redigere, men jeg måtte bruke 4 dager på grunn av armene mine. Så de sier vel litt hvor ondt det er i dere hersens armene. Noen dager har jeg bare hatt lyst til å kutte dem av. Noen dager har jeg bare gått og lagt meg, egentlig. Bare søvd fordi at jeg har ikke hatt noe å gjøre. Jeg kan ikke holde på med noen ting, føles det som. Nå har den følelsen gått litt over da, for jeg har funnet litt alternativer og sånn der. Så det er jo bra. Driver du med noe skole, eller jobber du? Jeg jobber. Jeg har akkurat gjort meg ferdig med bachelorgraden min. Så jeg jobber på matbutikken her jeg bor. Så det er veldig koselig. Jeg har hørt en plingelyd, så jeg prøver å følge meg litt på skjermen og sånn. Jeg ser det jo inne på Streamlabs, hallo. Inwood har følt meg. Tusen takk. Så koselig. Jeg vet ikke, kom det opp liksom på skjermen? Sånn til dere? Jeg vet ikke. Jobber på Kiwi. Vel, det er jo en fin butikk da. Jeg jobber på en
uspesifisert matbutikk. Så ja, kom ikke opp. Det var rart. For det står at alertbox og sånn skal kunne komme opp her. Og den er ikke liksom mute eller noe sånn. Og den er ovenfor. Jeg lurer på om kanskje facecammen var over den. Jeg vet ikke, jeg tror det kanskje var det. Nå har jeg forandret det, i så fall. Så ja, men ja. Men ja, men ja. Inwood har følt meg, så tusen takk for det. Martin sier, jeg har hatt katt, men får ikke det, men får ikke ha det her jeg bor nå. Den hoppet opp, så jeg så ikke. Jeg har også bodd plasser hvor jeg ikke har fått lov til å ha katt og sånn. Men jeg fikk lov til å ha gnagere. Av en eller annen grunn. Jeg fikk ikke lov til å ha hund eller katt. Men gnagere som drev å ødela veggene og sånn, det var helt greit. Så litt sånn rart. Men jeg hadde ørkenrotte. Jeg hadde vel det i 6... Nei, mer enn 6 år må du jo... Jeg vet ikke. Vi sier 6. 6 år. Hallo, kaffebaron. Rulletekst. Å, hei. Rulletekst? Ok. Jeg skjønte ikke den, men hei. Så koselig at du er her. Martin, men jeg er utdannet musikklærer, så blir vel noe innenfor det etter hvert. Kult. Det er jo stilig. Jeg er utdannet innenfor bibliotek og sånt. Så jeg satser på at det blir bibliotek etter hvert. Så ja. Ok. Du har fullført Helheim Hassel. Kaffebaron, altså. 50 minutter er det Melodi Grand Prix Junior. Uff da. Jeg tror jeg aldri har sett Melodi Grand Prix Junior. Selv når jeg var lita, så syntes jeg at det var teit. Men hva er sin smak? Det er akkurat det. Lager du bøker, Hildur? Jeg skriver på min første bok. Gjør jeg? Vel, ikke akkurat nå da, for jeg kan ikke skrive. Så vi får se kanskje om sånn her 2-3 år så får jeg publisert boka hvis alt går etter planlagt. Etter plan. Så ja. Og Blue Dude ser litt redd ut, men jeg tror det er kaffekopp. Han har. Jeg vet ikke. Danmore, jeg vet ikke. Jeg er bare litt sliten, ufta. Det, jeg tenkte å si, det er ikke bra, men vi alle sammen kan være litt sliten innimellom. Så ja, jeg vet ikke. Jeg har ikke så mye å snakke om, egentlig. Jeg har lest en god del det siste tida, og så har jeg sett hele Buffy. Buffy the Vampire Slayer. Og nå har jeg akkurat begynt på en ny serie. Jeg begynte å se på Lost. Det er sånne der visse serier som jeg kan se om og om igjen. Og Buffy er en av dem. Lost er en annen en. Scrubs har jeg også. Jeg vurderer å kjøpe en sånn samleboks for Scrubs. Men først så må jeg kjøpe siste sesongen til Lost, for det gikk plutselig opp for meg at jeg mangler en sesong. Eller jeg tror i alle fall det. Det var meg. Jeg har bare 5 sesonger. Jeg mangler den siste. Litt sånn greit når man begynner å binge en serie, at man faktisk har hele serien. Så ja. Jeg vet ikke. Har dere noen spørsmål, eller noe dere har lyst til å, at jeg skal snakke om? Eller noe sånt der. Jeg har forresten blod av mine fiender i glasset. Det er ikke noe alkoholbasert, jeg lover. Nam, nam, nam. Katterase. Vi gikk for helt vanlig kattepus-rase.
Vi var egentlig ikke noe sånn veldig nøye på noe rase eller noe sånt der. Vi ville bare... Vi adopterte gjennom dyrebeskyttelsen, forresten. Så vi bare ringte ei vi kjenner som jobber for dyrebeskyttelsen, og så sa vi at vi ville gjerne ha et søskenpar. Vi ville helst ha noen som var litt ung. Ja, og det var vel egentlig kriteriene våre. Så fikk vi to søsken da, etter litt. Det var en dame som hadde litt for mange katter, som heldigvis har fått hjelp nå til å bli kvitt kattungene og få sterilisert de kattepusene hun skulle beholde og sånn der. Og det er jo veldig fint. Det er bra. Vi lurer, når det kommer til katter altså da, vi lurer på om det kanskje kan være noe med en kun langt inn i blandingen der. Fordi at de er veldig stor. Og de har litt sånn spiss på ørene. Og så er de veldig, veldig snakkesalige. For det er litt etter at vi hadde vår... Jeg vet ikke, jeg tror vi kanskje bare hadde vår siden litt av uke eller noe sånt der. Så ringte dyrebeskyttelsen og lurte på om vi kunne være fosterheim for en katt. Som var på samme alder som våres. Og den katten er mye, mye mindre enn de to kattene våres. Og nå, for naboen tok og adoptert den fosterheimskatten, noe som var ganske morsomt da. Og når jeg ser den katten der, så er hun enda kjempelite i forhold til våres. Våres er noen sånne store monster av noen kattepuser. Det er litt morsomt. Og de er veldig søte og snille og sånn der, og veldig renslig, og det har egentlig ikke vært noe så veldig mye problem, annet at vi har måttet vaske en av kattene 3 ganger allerede. Første gangen, da hadde to kattene vært her cirka 1 døgn, og så på den tiden så brukte de å ligge under badekaret, for der følte de seg trygg. Og gubben min for inn på badet og pesset, og så han at han Fry kom opp ifra under badekaret og liksom skiket på han. Og han tenkte bare at, nei, han kan ikke være så dum at han prøver å hoppe i dass mens jeg tisser, sant? Men jo da, det gjorde katten. Så han ble basically tisset på. Plus han ramlet jo i dass da, selvfølgelig. Så da måtte han bli vasket. Og så var det en annen gang hvor katten, jeg tror han hadde vært dårlig eller noe sånt der, og han hadde klart å gnu bæsj utover en liten gang vi har, og på badet var det vel også noe, og han hadde masse på seg selv også. Heldigvis så lå jeg og søvde, så det var gubben og en kompis som fikk gleden av å vaske både katten og gangen og badet. Veldig koselig. Men det gikk bra med katten. Han, jeg vet ikke helt hva det var for noe, men det var litt nasty, vil jeg tro. Den andre gangen så var det min skyld. For jeg skulle gå på do, og så hørte jeg at katten var ut for døra og ville være med inn. Så jeg liksom, jeg hadde satt meg på dass eller gjort noe, så jeg liksom bare, ja, åpnet opp døra. Og så snudde jeg meg rundt, og så hoppet katten opp i dass med en gang. Og jeg hørte på en sånn plask når han landet i dass. Heldigvis var jo rent opp i dassen da. Men jeg måtte jo vaske han likevel. Så en av katten har vært vasket 3 ganger allerede på de månedene vi har hatt han. Mens den andre katten har ikke vært vasket en eneste gang. Vi føler at navnet Fry passer veldig godt på den, for å si det sånn. Den andre katten har også fått et kalle navn da, som ironisk nok, siden jeg sa at vi ikke skulle gi noen katt det navnet, men hun har fått til navnet Zoidberg, fordi at hun snakker veldig mye, hun mjøver veldig mye, og når hun da springer over gulvet, så lager hun også mjøvelyder. Og da høres det litt ut som Zoidberg. Når han springer sånn, whoop, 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 whoop. Sant? Det høres litt sånn ut. Så Lila heter også Zoidberg.
Fry heter Ugla, fordi at han, når han skal se seg bak, så tar han ikke liksom og snur på seg eller noe sånt. Han tar heller og legger høyet sånn, og så, som at han prøver å leke ugle, sant? Det har jeg merkelig. Han har også bestemt seg for at når vi tar tak i han for å løfte han opp, så skal han bare bli til smør, og liksom bare legge seg bakover. Så hvis du ikke vet om det der da, og skal løfte han opp, så ender det opp med at han ramler på rygg på bakken før du får løfte han opp, liksom. Så, vet ikke, den rare katten vi har. Og så har vi også begynt å hjelpe dem når det kommer til jakt av insekt og sånn. Fordi at når det er insekt oppover veggene og tak og sånn der, så får jo ikke kattene tak i dem. Så derfor har vi begynt å løfte opp kattene, sånn Simba-style, liksom. Sånn at de får til å fange flua og sånn der, da. Så hver gang vi nå løfter opp kattene, så tror de at de skal på jakt. Så med en gang vi løfter dem opp, så begynner de å kikke rundt, for de skal se etter flua. Sånn. De er merkelig. Det er ikke noe mer man kan si om det. De er skikkelig merkelig. Men ja. En skikkelig rampepus. Ja, mindre smart pus i alle fall. Så, jeg vet ikke helt. Det er veldig koselig da, med katt. Har du en revet dag, så kan du liksom bare gå og se på kattepusene, og så finner de på noe rart. Og så setter du der plutselig og smiler som en fjott, liksom, og bare, å. Ja, ja, ok. Da plutselig var man litt glad igjen. Det er fine greier. Pluss vi har underholdning i skapningene, da. Det skal sies. Jeg vet ikke, det føles litt mer som en heim også, på et vis, nå når vi har katter. Jule sier, mine katter heter Tigern og Pissi, eller Pussy? Pussy, liksom. Jeg vet ikke. Pissi. Og den tredje har ikke navn. Har den ikke navn, stakkaren? Er den for at den er så ny, eller er det for at jeg tenkte at dere liker den så lite at dere bare ikke har gitt den? Alle katter fortjener navn. Du kan kalle den for Hildur. Selv om det er en gutt. Bare kall den Hildur. Kall den Hildur. Har ikke navn, var et fint navn. Og jeg husker, når jeg var lita, så var jeg med i Pennyklubben. Hesteklubb, for dere som ikke vet. Men, og så husker jeg at det var i bok, hvor det var noen som, jeg husker ikke helt hva det var, men de redde en hest eller noe sånt der. Og så kalte de den bare for No Name. Og på den tiden var jo ikke jeg så veldig flink i engelsk, så jeg tenkte, no name, og så fint et navn, no name. Det var jo vakkert, sant? Han har ett øye. Jeg har tenkt å kanskje Per eller Knut. Per eller Knut, det er jo fint da. Du kan jo kalle han for Odin da. Hadde ikke han bare ett øye, det var jo han vi møtte på i sted. I spillet. Det er jo en sånn. Men det passer kanskje ikke med tigeren og pussy eller pissy eller hva vi kaller den. Men Per og Knut er også et fint navn da. Knut er et sånt navn jeg bruker nå. Det går litt sånn her, kan man si, i perioder. For hvis jeg liksom finner et insekt eller noe sånt her, så er det noen som sier et eller annet om den, liksom sånn, å, vi skal drepe den. Så sier jeg, du kan ikke drepe den, den heter Knut. Sånn. Knut er bestandig det navnet jeg går for i den siste tida. Det er rart. Så ja. Gaming-navnet ditt er Markus. Ja. Markus, det er jo et fint navn. Jeg tror jeg leste en bok her om dagen hvor det var noen som heter Markus. Det rangler som en som bjelle, men jeg husker ikke. Skal vi ta og spille 20 minutter? Jeg tror det gikk ganske greit å ha kameramett.
nede på bunnen her, om jeg husker rett. Men vi satser på det. Sånn. Dere hører sikkert spillet og sånn her. Jeg har problem med headset for tida, da. For kattene har ødelagt mine to sånne øretutluter. Så nå bruker jeg liksom det backup-greieren, hvor det bare er lyd i det ene øret. Så det er jo litt sånn her kjedelig. Hey man, what's up? We're renovating, mate. Renovating? Yeah, renovating. Did he say renovating? They're renovating. Renovating! Some crazy blonde dude hired somebody to renovate the road to Elheim. Then that somebody outsourced it to us. Go figure. Why are they renovating? I don't have time for this. I just want to find the Viking Hell Lady. Ask him where she is. She's wondering where Hell is. I don't know who that is, mate. But if she's someone important, she's probably hanging out in Elheim City. Yeah, you've got to solve a bunch of puzzles to get there, though. Do I look like a puzzle solver to you? How about I solve your face with my fist instead? Gosh darn it! Of all the times to be renovating! Now I gotta go home empty-handed, and my boss is gonna be all... You are in deep feces. I hate it when he says that. Like, we haven't heard that a million times before. Then he's gonna bitch and whine about it for as long as I'm alive. Which is eternity, by the way. That's it. I'm gonna take an 8-hour shower, shave my head, change my name, burn my clothes, and move to a different hell. I'll move to jellyfish hell, or some other hell for creatures without mouths. Pesto do this, Pesto do that. Relax, Pesto. I can help with the puzzles. There were a bunch of puzzles in the cave, and I solved them easily. With the superpower I gave you. So you'd really help me out, Beoharn? I only ask for one thing in return. You can have the gosh darn gift basket. What is it with you Vikings and fruit? No. Once we get to Helheim, I get to stay there. Stay there? Why the home do you want to stay in Viking Hell? Wait, don't tell me. It's because Viking Heaven sucks, isn't it? That actually pretty much sums it up. Yeah, heavens usually suck. All right, look, we'll ask the Viking Hell Lady if you can stay. But I ain't promising anything, and... I can forget about the gift basket, I know. Hurry up and solve those stupid puzzles! I can't feel my legs. This is the lever, mate. Let me tell you exactly how it works. Jeg vet hvordan den lever. You pull it with your arm. Funker. Han har britisk dialekt. Kan sende bilder av han med ett øye til deg på snapphuller? Ja, gjør det! Whoa! What the? I can't get my head up there, Pesto. Beoharn, I think I got an idea. But you ain't gonna like it. What is it, Pesto? What if, and bear with me here, what if you picked up your head, you know, like a ball, and threw it over there? Skal jeg plukke det opp, ja? Shift. Oof, that looked painful. Good thing Vikings love pain, huh? Press shift to out the troll. Kan jeg kaste hodet mitt på han? What do you think you're doing, mate? I'm solving these puzzles to get to Helheim, like that guy said. You what? Already? Oh, jeez. My puzzles aren't even done yet, mate. How did you solve the cave puzzle so fast? You didn't cheat, did you? Oh, nei da. Ikke hele tatt. Eller ser ut som det pigga her. Eller er det en stige? En stige, er det ikke? Hva da? Det bare er som en paranoid. Hva du vil? Er det snø?
Ok, så jeg må ta og kast... Vent. Shift. Oh, jeez! You've got a whole take off your head and throw it around situation going on there, huh? Yep. Og jeg kommer ikke inn der, det er greit. La meg... jeg driver og surrer litt. Wait! Alright. Oh, jeez. So you really gotta use your head on this puzzle. The button is way up there, so actually, I haven't really figured out how anyone's supposed to get up there yet. I got it. Well. Up here? What are you doing? You're exploiting the mechanics! Mm-hmm. Det var akkurat det jeg gjør. Er det bra nok, tror jeg? Huh. Really needs more work. How to treat your tool. Det står også en fyr oppå der, men... Hui! Hey, you're doing great, Viewhorn! Here, take an encouraging high five! Okay. No, no. Your arm fell off, Viewhorn! Oh, God. Just give me a moment. Don't worry. I'll put it back on. Body part unlocked. Oh, jeez, all right. Look, man, I didn't have time to expand this hole to the lever yet. And I've been meaning to put up a button up there and, like, a secret passage. Huh, this puzzle is really gonna be nice when it's done. Kan jeg gjøre noe med armen? Nei, jeg er den nå. Greit. Så jeg kan ikke liksom... Jo da, det kan jeg. Oh, jeez! Will you stop taking off body parts? What's happening right now? Ah, ok. Så, boop. Da kan jeg switch til den. Jeez, wait! Ah, ah. Hva er det går? I'm okay. I'm okay. Alright, look. The lever's just crammed in that tree up there because they won't let me lease a proper saw tower. And there's supposed to be a ladder up to that door up there, but they still haven't unpacked all the ladders, so... Unless you can jump really high, there's no way for you to reach it, mate. Kuff. Jeg vet ikke helt hvordan jeg har klart det, men jeg tror armen min holder hodet. Jeg kan ikke plukke den opp, jeg kan unite igjen da. Åja, jeg har hodet der, ja. Ok, greit. Så hvis jeg tar og mester den, og så plukker den opp. Hvorfor? Oh my god. Men hvordan får jeg til å liksom... For hvis jeg kaster hodet, jeg bruker jo den armen. Og hvis jeg da plukker opp... For det er fordi at... vent. Ok, så mest er armen der. Og nå er jeg kroppen. Så nå kan jeg plukke opp armen. Kan jeg kaste armen? Ja. Men jeg tror jeg kanskje må...
gitt opp da. Å nei! Jeg mistet armen min. Hallo, bunny noodles. Jeg kan unite med armen da. Og så mest ned igjen. Og så kaste den herifra. Oi, vent. Sånn. Vent, jeg kan kaste noe opp hit. Jeg vil ikke være hodet. Jeg vil være arma. Var det ikke det hvis jeg trykk på den? Ja. Wohi! Let's go! Så... There he goes, ripping off body parts again. Det er en blåbar busk her da. Eller noe busk. Tror dere jeg trenger arma? So, I kind of forgot to account for anything bigger than a goblin when I designed this puzzle. And again, I don't have blueprints or proper tools, so it is what it is, I guess. Okay. Oh, det her ble forvirrende. Hvis jeg trykker opp, da blir jeg hodet. Men hva jeg trykker hvis jeg bare vil bli kroppen, liksom? Får jeg til å hoppe opp dit med hodet? Det gjør jeg. Så kaster vi hodet dit. Jeg kunne for så vidt da bare klatre over, men ja. Ok. Nå er det store spørsmålet. Jeg vet ikke hva som er der oppe. Vi kaster bare hodet. Kaster vi bare armen? Nå ble vi plutselig en slags mark, men hvis vi tar Unite... Fint lite kjøkken. Oi! Oh, please! You did it! The entire bottom part of this puzzle is missing, mate! Oh. Also, it's kind of my living room as well, so be careful up there! Man, do you ever shut up? Hey, Beoharn, wanna bet your arm is still good at throwing stuff, even when it's, detached? Ok, skal vi hente kroppen vår først og fremst? Det kan være greit å ha den med. Og så vil det være armen igjen. Skal jeg prøve å kaste hodet? Ok, så vi kan ikke kaste så veldig langt. Ok, vi tar jo Unite. Sånn, og så Unite. Klarer vi å stå der oppe? Så, kast. Nei, det trenger vi ikke å gjøre. Kan vi klatre med den under armen? Det kunne vi tydeligvis. Not enough space. Ok. Oi. Greit. Kanskje vi klarer å plukke opp hodet og kaste helt der oppe? Så litt dårlig ut. Hello, Purulfen. Det går bare bra her. Velkommen skal du være. Jeg prøver å skjønne hva jeg kan gjøre, for hvis jeg nå bare dropper hodet her,
får jeg til, liksom, å klatre opp der som kroppen? Nei. Men jeg trenger egentlig bare å få enten hodet mitt eller armen min opp der. Så hvis vi bare mester den, plukker opp hodet, kan for så vidt... Nei, vi kan ikke unite, nei. Så må vi litt nærmere. Ah, gud. Unite. Det tok så lang tid. Ui! Og så... Da har vi jo unite med armen vår. Åh, gud. Der. Og så tar vi og dropper armen. Og så tror jeg vi ikke trenger han, men han kan egentlig bare henge her. Ja, hvis jeg trykker ned, så blir jeg kroppen. Greit. Men jeg kan ikke... Jeg kan unite. Sånn. Får jeg til å hoppe, liksom? Nei. Men jeg kan... kaste han. Der. Så vil det være hodet. Stakkars. Sånn. Easy peasy. Look, man, I don't have blueprints, so I had to make up a puzzle on the fly. You have to look away, and I'm gonna set up a combination for these symbols. Banner, you're just gonna have to guess the order, okay? What the home kind of dumb puzzle is that, you shrimp? Open the door, or Bjohorn will kill you. Ah, jeez, oh, they told me this might happen. What with all the crazy Vikings coming here and whatnot? Oh, where the crumbs did I put that boom duck they gave me? Oh, jeez! Relax, man. Nobody's killing anyone. We'll look away, and you can set up the runes, okay? Come on, Pesto. Oh, all right, then. Then clear off while I set them up. I haven't gone all day. Bjohorn, you are like the worst Viking ever. Thank you. Are you ready, mate? I'm setting them up. Go, Viking! Go away, all right? Okay, great. Jeg tror du var ferdig. Are you ready, mate? I'm setting them up. Stay away until I'm done. Okay. Du klar snart? All right, come. Good luck on solving this one. Tror dere de var akkurat sånn som de var fra starten av? Nice try! Now, go away so I can set it up again! Oh, Gud! Oi! Go away so I can set up the symbols! Oi! Go away so I can set up the symbols! Å, oh, Gud, det er en jumping puzzle ting-tang her. Stay away until I'm done! All right! Come back! Ah, ok, greit. Så vi må... Vi må få armer og hodet opp dit. Good luck trying out every combination, mate! Jeg liker måten armen beveger seg på. For så vidt... Vi må... Eida. Hvordan skal armen klare å... Men vi trenger kanskje ikke armer. Haha! Oi, ikke rammer ned.
Det var kanskje alarmen min. Nice try. Now go away so I can set it up again. Okay. Find some way of cheating, Bjorn. They're off. It's taking forever. Are you ready, mate? I'm setting them up. Stay away until I'm done. Okay. Gaffel. Gaffel. All right, come back. Okay. Jeg husker ikke helt, men jeg tror... Nice, ja, det var en strek, men sånn... Ok. Så... Åja, oh, you need an arm. Ok, greit. Det var den gaffel. Der var det... En gaffel. Her var det bølga. Her var det en sånn. What? How the bleeding goblin hell did you guess that, mate? There were like 6 million different combinations. Well, I guess that's it. You solved all my puzzles. Did you have fun? They tell us we need to make the puzzles fun. Hvorfor jeg tok hodet? Jeg kunne jo løgge det. They were great, skal jeg være snill med han. Yeah, they were great. Just keep them as they are. Really? Oh, jeez. Thanks, mate. Kan vi se om vi finner alle delene våre, da? Sånn. Kom an. Åh, oh, Gud. Han ser skummel ut. By Eden's dyed hair, if it isn't Bjørn Bearslayer. Hey, you know me? Of course Bjørn, I do. You're Bjørn Bearslayer, the kid who slew an entire bear and went straight to Valhalla. Bjørn Bearslayer. Please don't call me that. The bear thing was an accident. Well, you showed that bear who's boss all the same. What are you doing down here? I ditched Valhalla because it made me miserable. Pesto and I are gonna ask Hel if I can stay in Helheim. Miserable, eh? You don't want to be miserable, Bear Slayer. Like Bear John Johnson used to say, it's important to have hope. Without it, every day is a drag. Who? But I'm happy to help you on your journey, Bear Slayer. I can drive you to different taxi stations if you want. My taxi is top-notch. Except for the CD player. That gosh darn thing never worked properly. Thanks, Anthony. Anthony the taxi driver. Doesn't have the same ring to it as Bjørn Bearslayer, though, does it? All right, thanks, Anthony. Jeg liker den tingen i bakgrunnen. See you around, Bearslayer. You know bears are endangered, right? I said it was an accident. Bear John Johnson, ja. Jeg la merke til den. Se på den tingen i bakgrunnen. Åh, det er flere av dem. Åh, Gud. Ow! This lever's all messed up, Pesto. So much for renovating. The idiot at the start had a bunch of levers, Bjørn. Tell him to change this one out. Have that taxi guy drive you back to the entrance. I don't want to wait on you while you casually stroll all the way back there. Press E. Open the map. Oh! And fast travel. Hello! Hey man, the lever by the taxi station up ahead is broken. Do you mind fixing it? Did someone try to pull the levers with their feet again? I told them that doesn't work, mate. Kanskje de hadde tennisalbua og ikke kunne bruke armene sine. Kan jo da. Da er det vel bare å fære tilbake, da. Hvordan kommer vi til map, da? Jeg kan gjøre det. M for map? Nei.
det er ikke D eller A. Ikke pil til CS. Jeg kan liksom gå opp eller ned. Det var bare options, altså save. Er det noen Er det noen som vet? Da kan jeg ikke bruke datamusa heller, liksom. E? Vel. Jeg kan bytte mellom dem med E. Dem her har jeg gjort. The Wise Moose. Der er den! Found the moose up in the trees, being all philosophical and stuff. I don't know what that was all about. Kanskje vi egentlig... Nå kanskje står skiltet. Tedro. Du er smart, du! For de sa, trykk på I for å få fram mappet. Og jeg kan jo bytte noe her, men... Eller står jo tab der oppe da. Så... Tralala. Men ja, save og så pause. Tror det. Det er litt kjedelig å ta pause hele tiden, men det er det så. Tedro, du er smart likevel, fordi at jeg tenkte faktisk ikke så langt at jeg kanskje burde stå opp med skiltet. Eller i alle fall prøv å stå opp med skiltet. Og så se hva som skjer. Så ja. Jeg har lest en veldig kort bok da. Det siste. I det siste, jeg leste kjempefort den. På 56 sider eller noe sånt her. Så det var jo greit. Jeg er dum. Jeg så bakerst i boka, så var det en sånn her ting. Tenkte ikke noe mer på det. Men det er jo et kart. Ikke bare ett kart, men det er kart der. Og så er det fancy kart inne her. Det kunne vært interessant å sette før jeg var ferdig å lese boka. Herregud. Men ja, hva dere har gjort i sommer? Jeg føler jeg har ikke gjort noe artig. Jeg har hatt ondt, og så har jeg jobbet. Fått katte, det har vi allerede snakket om. Lest i alle fall litt. Vært gretten, har jeg også. Vært veldig flink til i sommer. Bare fordi at armene mine ikke helt fungerer. Jeg tror ikke jeg har gjort så veldig mye, egentlig. Føles ikke sånn. Jeg vet ikke. Jeg tror dette er et veldig rart år. På grunn av koronaen og styr og stell. Fordi at på mange vis så har det året her vært ræva. Fordi at praksisen min ble kanslert på grunn av koronaen. Ikke kanslert da, men det siste ukene jeg skulle ha vært, har jeg liksom ikke kunnet. Jeg har vært mye hjem, vært mye isolert, vært kjedelig. Når gubben min var borte, så var det også i den tiden, altså borte, han er ute og jobbet innimellom en måned i strekk. Og da var det jo sånn at man skulle holde seg bort fra folk. Så det var jo fryktelig kjedelig. Jeg vet ikke, jeg tror jeg skulle ha vasket brillene mine, egentlig. Nei, så det har liksom vært ganske ræva år, og det er jo... Jeg skal jo ikke klage på, liksom... gubben min var borte, og jeg var litt alene, liksom, for...
folk har dødd og sånn der, og folk har, de som har hatt korona har jo også fått, ikke bivirkninger, men ettervirkninger til det. Så jeg skal ikke klage så mye, jeg har det egentlig ganske greit, men det har vært kjipt, rett og slett, med alt som har skjedd rundt omkring i verden og sånn der, men så, samtidig så føler jeg liksom at det har vært en av de beste årene i mitt liv. Startet året med å fullføre et sånn leselederkurs. Jeg har fullført studiet mitt. Jeg var så heldig at jeg har fått jobb på matbutikken. Selv om det bare er en sånn vikarstilling, så er det liksom bedre enn ingenting, for å si det sånn. Hatt det ganske bra, egentlig. Jeg og gubben har det fint. Vi har fått oss katter. Det er liksom, det er så mye bra som har skjedd i år. Og det å bli ferdig med studiet er sånn kjempestort for meg, fordi at en bachelorgrad er jo på 3 år, men jeg har brukt lengre tid enn det, fordi at jeg har slitt såpass med psyken når jeg har studert og sånn der, så jeg har hoppet ut, og jeg har skulket eksamener og litt forskjellig sånn der, sant? Så det tok meg nesten 10 år å bli ferdig med studiet. Så for meg så var det en ganske stor ting. Ja, det anbefales ikke å bruke så lang tid på studiesettet. Bare så det er sant. Sant, når det er sagt. Men ja, det er litt sånn rart å liksom ha den følelsen at det er det beste året, samtidig som at det har vært så ræva. Det er litt sånn rart. Skal vi se. Sadness Joyful sier, jeg tok med en 3 ukers biltur rundt i Norges land, gikk noen fjellturer, opplevde alt nytt. Eller det er jo kjempeartig. Jeg har jo sett bilder til ferien din og sånn der. Og det ser jo kjempekoselig ut. Jeg har jo ikke hatt noe ferie. Jeg skal ha ferie i slutten av september. Da tenker jeg bare fær til Nordland, og så er jeg der, og så kanskje jeg skal besøke en av brødrene mine. Men det er liksom, det er det som er planen min. Så, men jeg gleder meg til å bli noe koselig, for å si det sånn. Og Tedro sier, jeg har bestilt meg et detaljert maleri av Skyrim og Ringenes Herre-kartene. Oh, nice! Er det liksom noen privatpersoner du kjenner, eller er det liksom noen sånne her alla Outland som selger det og sånne her? For jeg kjøpte meg et Ringenes Herre-kart på Outland. Det jeg ikke vet, for det sto ingen plass, var at det var basert på Hobbiten-bøkeren. Så Mordor var ikke der, og heller ikke Gondor, om jeg husker rett. Så når jeg endelig fikk det på veggen, så ble jeg jo egentlig skikkelig skuffet, fordi at det var så mye som manglet der. Så det var jo trist. Jeg skal ikke ha med meg kattene hjem. Jeg tror gubben er hjemme i den tiden, men hvis han ikke er hjemme, så skal jeg få noen til å passe på kattene. Fordi at det er såpass langt og fære og sånn der, at jeg synes ikke det er greit å skal reise så lang tid med katter. Her har jeg liksom kjørt med bil og campingvogn, så har det vært en ting, for da kunne kattene vært i campingvogna og hatt tilgang til do og mat og alt sånn der, og man kunne ha stoppet litt, men jeg skal kjøre buss og hurtigbåt og tog. Jeg har bestilt med maske da, faktisk. Ene Ringenes Herre motiv på. Og så er det en som er Scrubs-relatert. Og så er det en som er Buffy-relatert. Og så er det en som er bare med en regnbue, og så står det noe sånn her be kind, eller noe sånn her. Noe i den dur. Bestilt av en nettside, så spennende å se kvaliteten når den kommer. Oh, ok. Men skal det liksom, er det håndmalet? Det maler igjen. Eller er det liksom print av maleri? For håndmalet vil jeg jo tro at det blir ganske dyrt. Men hvis det er print av maleri, så er det jo ikke sånn superdyrt, i alle fall. Tror jeg ikke. I alle fall. Jeg har jo sånn her. Jeg har sånn skikkelig søndagsfølelse i dag. Du tror det er print, ja? Ok. Jeg har sånn skikkelig søndagsfølelse i dag, så jeg tenker, å, i morgen så må jeg på jobb igjen.
Men så kommer vi på, nei, det er lørdag i dag. Og det er litt godt. Ja, ikke, jeg liker jobben min, det er ikke det. Men så er det hvor mye mørkere ting er på Twitch enn det er inne på liksom OBS Streamlabs-greier. Det liker jeg ikke. Det ser så mye gamlere ut når ting, når det er mørkere. Jeg vet ikke. Jeg kan jo sette opp lyset litt, altså, og bare sånn. Her sånn. Men jeg tror ikke det blir så veldig bra. Så, men litt mer lys. Sånn. Kanskje. Jeg vet ikke. Det ser greit ut. Det var ikke spesielt dyrt. Ja, ok. Men det er kult. Du kan jo sende meg link, tenkte jeg å si, på privatmelding, hvis du vil det. For noe sånt har jeg vært interessert i. For jeg har jo dere ringende særekartene liggende, men siden jeg er så kan man si? Siden jeg er så skuffet over at det ikke var hele kartet, for det sto ingen plasser at det var Hobbiten-kartet, det var liksom Lord of the Rings, og med det Lord of the Rings-merket i hjørnet og sånn her. Så var det litt sånn her, har ikke lyst til å ha det opp. Sikkert glemt å sjekke noe på lysinnstillingen. Nei, jeg tror det rett og slett bare er fordi at Twitch gjør ting automatisk litt mørkere. Samme med YouTube. Så det problemet jeg har da, hvis jeg spiller skrekkspill for eksempel, er at jeg må sette lysinnstillingen veldig lyst på min skjerm, fordi at Twitch gjør det litt mørkere, og når jeg da tar opptaket fra Twitch og legger det ut på YouTube, så blir det enda mørkere. Så det ender opp med at folk ikke ser noen ting. Så ja. Pass på at maskene er godkjent, kvalitetssikre. Ja, sånn som jeg har skjønt det, så er de det. Det er ikke sånn, det er ikke masker du kan bruke på liksom, sykehus og sånne der type ting. Men det er ting som er masker som er godkjent for å liksom bruke, kan man si, blant folk. Det er ikke liksom, skal du operere noen liksom, så kan du ikke bruke den der maska. Men det skal være bra nok for å sette på toget og sånn der. Så, og det er jo det jeg skal gjøre. Jeg har ikke tenkt å operere noen med det første. Så, ja. Skal vi spille 20 minutter før jeg gir meg? Jeg begynner å bli såpass sulten. Så jeg må nesten gi meg etter hvert. Men 20 minutter fra nå. Og så kanskje jeg skal, jeg holder på å bare starte spillet, men da kanskje skal se jeg spille også. Ok. Right, that's that level renovated, mate. And remember, mate, you pull it with your arm. Thanks, goblin guy. I have a name, mate. It's Dansant. Dansant. Okay, great. Hva vi trenger videre her, da? Skal vi bare meste, for så vidt vi kan, vi meste armen der. Og så blir vi armet igjen. Oh! Hvis vi nå mister hodet, så blir vi kroppen. For spørsmålet er, rekker vi å springe? Aha! Hurra! Oi! Åh, gud, den gikk bort. Jeg ble nysgjerrig.
vi står under her. Åh gud, det er et høl her. Yeah, stop there. Hey, peeps. What's going on? We are guarding this gate because we are stone people. Yeah, guarding stuff. That's what we do. Now go away. I can't take it anymore, Stonina. Day in and day out, we guard this gate. I'm bored out of my stones. I know, Stonar, but what else are we gonna do? We're stone people. We can't even move. I don't care. I wanna be entertained. Hey, kid, play us a song, will ya? A cool, upbeat one. If you do, you can go through the gate. Not like we care anymore. That's a good idea, Stonar. I wanna hear a cool, upbeat song, too. But I don't know how to play. Well, Beoharn, I play a little. Let me know if you wanna jam something. All right, what are we jamming? Play something like... Just play I don't something. Know, man. Just play something. Jeg mangler en arm, da. No, no, no. We said a cool upbeat song. To home with you, Stoneface. That was a cool upbeat song. I don't know, man. Just play something. No, no, no. We said a cool upbeat song. To home with you, Stoneface. That was a cool upbeat song. Jeg føler vi kanskje mangler noe. Never mind. Vi får se. Ah, ok, greit. Nå har vi stengt inn kompisen vår, da. Jeg tror jeg skulle bare legge igjen... Oi, ups. Armen vår her. Så stiller vi kroppen der. I think it's time for action platforming, Beoharn. You have to pull the levers and run like an idiot to catch up to platforms. Or as I like to call it, lazy level design. No! Han kommer seg ikke opp, stakkars arm. Åh, ok, han kom så. Greit. Men jeg tror ikke armen klarer å... Ok, vi må... Jeg tror vi må være hele kroppen nå. Ah, jeg tror den her skal komme opp igjen, nei. Den går ganske sakte opp, så vi bør... Så er den vi... Not again. Vi skulle ha lagt igjen hauet vårt der oppe. Du trenger et instrument. Ja, jeg tror det. Eller et annet instrument. Ok, så vi mister en arm. Så vidt. Vi kan jo bare la hauet ligge igjen her. Hyi!
Boogie Doogie, velkommen skal du være. I'm sure you'll figure this out soon. It was designed by drunk goblins, after all. I'm not even sure these are meant to be puzzles. Navigating through a construction site is a puzzle by nature, Beoharn. Hvis vi... Det var akkurat det jeg tenkte å gjøre, jeg lover. Eller skal vi legge igjen armer? Jeg føler hodet liksom bare den der... Den klarer ikke så veldig mye. Ok, armene våre ble skvisa. Hvis vi tar armene og hodet, og så tar de meg opp dit, og så kaster hodet. Åh, gud, sånn. Jeg kommer ikke opp med hodet. Ok, greit. Ok, arma. F. Det står for nært. Ok. Arma. Og så kropp. Å, søren. Og så kroppen. Ok, det... Jeg skulle ha byttet etter kroppen, og så... byttet etter kroppen og fått den der til å gått ned. Tror jeg. Ok. Skal vi se. Nå må jeg... Det er så mange kontroller, men blir liksom litt sånn høytulint, da. Ok. Ok, det fungerte ikke. Jeg vet ikke helt hva som skjedde her, men jeg tror jeg fikk panikk. Jeg ser bare Sadness Joyful, bare facepalma. Ok, kast, trykk ned, og så F. Ok. Så nå har vi hodet her oppe. Oh, fudge. Vel, hodet har i alle fall kommet seg på denne siden. Hjelp!
jeg hadde et håp om at hodet skulle liksom ramle ned, altså, på den... Hmm. Greit. Bare var sånn. Sadness joyful, du hjelper ikke akkurat. Hva om jeg springer med kroppen? Jeg tenkte liksom, kunne jeg klare å komme på den andre plattformen og så hopp? Men jeg tror ikke det er sånn. Det var jo så enkelt. Holy. What the hell is that? Looks like a giant robot. It says Begob on it. Well, time to blindly pull levers and hope for the best. Alle der har gjort det inntil... Mate, mate, mate. Mate, mate, mate. Mate, mate, mate. Hva er det dem i bakgrunnen der? Hei, vi har glemt armen vår. Det var den. Gud, jeg trodde jeg hadde den med meg. Jeg får liksom ikke til å se noe mer her. Det var det jeg hadde et håp om. For det her er alt jeg ser. Jeg husker da ikke hvordan det var her. For det er en livert heder som mest sannsynlig skal... For den tingen i mett. Den der over R-en. Går ut ifra at den må bort. Ok, la oss droppe hodet vårt her. For det er ikke noe oppå der. Her ser vi ikke så mye mer, nei. Hallo, mygg. Velkommen skal du være. Ok, jeg er veldig støkk her. Fordi at det eneste jeg kan tenke meg, liksom hvis vi kaster hodet vårt noen plass. Men når vi ikke liksom helt klarer å se noe. Jeg får ikke lov til å kaste... Jo, jeg kan kaste høyere opp. Ok. Er det noen som har noen ideer her?
armer kan jeg ikke gjøre noe her, liksom. Kan vi få hint hvis vi trykker på H? Eller må bare rømme seg med den. Å, Gud! Det er rampet arm. Under bygget, går det an? Mygg. Du er smartere enn meg. Men jeg trenger hele kroppen. Ok. Ok, så hvis jeg har med tingene, at det er litt... ja, jeg vet. Jeg skjønner nå. Jeg klarte det helt selv, jeg lover. Der var du. La oss unite. Og så skal kroppen ta og senke den igjen. Og så går vi til armen. Som ikke klarer å hoppe der, men vi har en kropp som står her. Og da kan vi gå til armen. Ba-ba-ba. Og så er spørsmålet... Kroppen. Du klarer å hoppe, men ikke så høyt. Mens hodet og armen går tilbake, fordi at de... Ikke hodet. Hodet, udugelig. Det var ikke lurt av meg å gå ned dit. Fordi armen får seg ikke opp der. Ikke der. Jeg tror jeg har følt skjødde til. Tiden min er ute. Ok, jeg har armen tilbake her. Kroppen tar den. Armen går sånn. Så kroppen tar den. Spørsmålet er jo at armen får jo ikke til å komme seg dit. Men armen og hodet kan jo gå igjennom der. Så den kan unite. Kroppen... Oi! Sånn. Arma unite igjen. Kroppen igjen. Sånn. Kroppen dit. Arma tar den. Og så. Det var en kanter. Du er inne på en tungvint løsning. Er det en enklere løsning enn det her? Jeg kan hende at du hintet til dere når jeg ramlet ned og trodde at det var liksom over og ut for meg. Good job! You action platformed the home out of that one! Ja. Hvordan var det vi gjorde her, da? Du
Vi kan få hodet gjennom. Men vi må jo få opp den der. Eller så kan vi... Arma kommer seg faktisk ikke opp der. Åh. Ikke se at jeg må gå tilbake med kroppen. Jeg kan ikke bare greve meg rundt den her eller sånn. Det ser ut som at det er plass i mellom her. Hodet er jo verdiløst, så det får ikke å gjøre noe. Som har noen ideer for utenom at jeg må gå tilbake med kroppen. Jeg må sikkert opp dit heller, vet du, med stygge hodet. Hvis du tar hodet og armen og prøver å få det under når du tar den greia ned. Hvis du tar hodet og armen og prøver å få det under når du tar den greia ned. Det er jo... Jeg skjønner ikke hva du mener, for jeg får jo ikke den her ned. Får jeg den her, skal jeg få den her ned, så må jeg ha kroppen der. Fordi armen får ikke til å hoppe så høyt. Kan for så vidt hoppe høyt, så det er kanskje lurt å sende hodet og armen først. Kenneth, sier Hilde, du var fryktelig lav i dag. Mikrofon, eller er det... Jeg vet ikke, for jeg har spurt folk om mikrofonen var grei. Da sa de da egentlig at det var greit, da. Hvis du bytter side på hode, arm og kropp, kanskje du greier å ta tak i plattformen du føler du er på topp. Om mikken er høy nok for meg, så er den støyfull. Jeg vet ikke, jeg altså. Jeg skal uansett ta meg en pause nå. Men når jeg snakker, så er det helt på det høyeste av grønt. Så jeg er ganske sikker på at mikrofonen min er grei.
Jeg vet ikke, spilllyden skal være litt lavere enn meg. Håper nå i alle fall det. Så ja. Jeg vet ikke, jeg tror ikke vi blir å spille mer. For nå er jeg skikkelig sulten. Jeg tror det blir slutt for i dag, mygg. For jeg må ikke belaste armene mine så alt for mye. Så ja. Kenneth fant det ut. Så bra, Kenneth! Du er flink. Velkommen skal du ha, forresten. Jeg ble så distrahert av at du fortalte at lyden min var dårlig, så ja. Det kommer alltid sin dag i morgen, det er sant. Jeg vet ikke, kanskje jeg skal prøve å få til å streame neste helg også. Så, jeg vet ikke. Det er litt kjedelig bare å streame en gang i uka da. Og det er litt kjedelig å gjøre det på denne måten også. Jeg har to spill, tror jeg, som jeg drev og spilt før bachelorgraden min skulle inn, og før alt dere styrer med armene mine. Jeg begynte på Subnautica, og så begynte jeg på Iron Danger, som jeg også synes var veldig artig, og det spillet hadde jeg lyst til å fullføre. Tingen er at ettersom jeg må ta så mye pauser og sånn der, så føler jeg at det er feil å liksom gjøre det på noen av de andre stream-seriene mine. Jeg vet ikke. Kanskje bare i høyet mitt at det er feil. Men det jeg tenker er at jeg kan fortsette med det her spillet. Fordi at jeg liker det. Jeg liker litt humoren i det og sånn. Jeg liker jo ikke puzzles så veldig godt da. Men hallo rampete puser. Kommer til å dekke behovet hennes. Skjønte ikke helt den. Skal han være armene mine, liksom? Han kan spille for meg. Jeg har tenkt på det. Kanskje jeg bare skal ansette noen som liksom spiller for meg mens jeg bare snakker. Og sier hva de skal gjøre. Uff. Men sånne penger har vi ikke. Jeg vet ikke. Men jeg kan fortsette med det her spillet, og gjøre det på denne måten. Så blir det her min liksom, tennisarm-serie. Jeg vet ikke. Jeg vet ikke hvor lang tid det tar å spille det her. Men vet ikke. Vi tar evigheten, hvis vi skal gjøre det på denne måten i alle fall. Kenneth er ikke mod. Hvorfor er ikke du mod, Kenneth? Jeg trykker på deg, og så... Og midlertidig utestengt, Kenneth, ja. Mm-hmm. Jeg må skrive slash... Ikke slash. Mod... Sånn. Nå tror jeg du skal være mod. Du får prøve å skrive noe, Kenneth. Vi håper i alle fall det. Yes, du er mod. Ikke misbruk det. Da kommer jeg og banker deg. Og siden jeg er vant til å bo opp i nord, så er jeg også vant til å reise langt. I stedet for dere søringer som bare begynner å syte etter å ha satt i bilen i sånn 3 timer. Jeg har satt i bilen i sånn 16 timer i strekk. Det er ingenting. Neida. Så ja. Du syter ikke. Nei, det var rettet til Kenneth. Han syntes det var for langt å fære hit. Så ja. Jeg vet ikke. Da synes jeg at det er for langt å fære til deg også. Uff, jeg har dårlig humor. Kenneth skjønte det ikke en gang, tror jeg ikke. Så det er jo trist. Det er for langt tull. Tull, sier.
Vad fick Kenneth för det? Vad han fick för vad? Var det hva fikk Kenneth, eller hvorfor fikk Kenneth det? Jeg vet ikke. Jeg kjenner nok Kenneth godt nok til å gi en moderator her i alle fall. Så han trengte ikke å spørre en gang. Har du noen gang prøvd 4 timer på en ATV? Det er en opplevelse. Nei, det har jeg ikke prøvd. Jeg har sittet en del på snøskuter da. Det er ganske morsomt å kjøre snøskuter og sånt selv, synes jeg. Jeg har fått prøvd litt. Nei, snakker vi ikke om bilkjøring og ikke mod? Jeg vet ikke. Hilded. Høres ut som en blanding til Hilde og død, men den altså vet at det ikke følger opp ting. Ja, jeg vet ikke. Han er noen medeier på Minecraft-serveren da, så det... Så ja. Det er adressen til Minecraft-serveren vår. Den er 1.15.2 ennå. Men... den blir 1.16 så fort alle plugins vi trenger oppdatert og sånn. Så bare fær inn og spill og ha det koselig. Jeg vet ikke. Jeg begynner å bli sliten. Og jeg er lei av å ha vondt i armene. Vet ikke om noen av dere bruker briller, men når man først tar av seg brillene, så føler jeg nå at jeg ser så merkelig ut. Men så går det i tid og liksom bare jeg ikke bruker brillene, så blir jeg vant til det. Og så, ja, jeg vet ikke, det er ikke bare Kenneth som bruker, nei, betaler for serveren forresten. Vi har også en del Patreons og sånn, eller en del, vi har vel 5, 6, 7, en av dem tar den, tror jeg. Så det er jo bra. Og når du... Sender strøyfull, så jeg bruker briller og tar dem av, så ser jeg ingenting. Ah, ok. Så da føler du ikke at ansiktet ditt ser rart ut, for du ser det ikke, liksom. 7 sekunder. Ja, 7 stykker. Det er fint. Men ja, jeg føler alltid at ansiktet mitt ser så rart ut uten briller, når jeg har hatt dem på en stund. Men det gjør det jo, for så vidt da. Men ja, nå går jeg min vei før jeg gjesper enda mer på dere, tenkte å si, i ørene deres. Blind sa, skal vi se til den døve? Hva blir det andre? 1 million og 12.000 og noe. Jeg tar da de. Men nesten lik. Ja, absolutt. Men takk for denne streamen. Det var jo koselig. Jeg håper at skitpraten min var litt interessant. Og at dere likte spillet her. Jeg blir å spille neste streamer. Jeg tror det blir neste helg. Jeg får se. For så vidt jeg jobber på lørdagen og fredagen, søndagen kanskje, vi får se det an litt, så ses vi. Ha det bra.